så står vi i Bodø domkirke, og nå skal ungdomskoret synge våre årlige Lucia-konserter. Dette er noe vi har øvd veldig lenge på, og vi gleder oss masse. Det beste med å være med på en sånn type konsert er stemningen i kirka, og den gleden folk får av å høre på oss, og hvor rørt de blir, og hvordan vi kan hjelpe dem å komme i julestemning.